guys allowed in. Allowed me in Ekotopoksen. So we posted up here the big OB Blogspot exclusive. .com. Progression. Put it in there as usual. Big busy boy. Yabba. Dabba. Det har vært som vi putter ned 2001, still putter ned 2005, og så det på tide på oss opp igjen, for at gatene på mange måter forlanger at jeg skal gjøre det big igjen. Vi har ryggen min som en korsett på meg. Så det på tide på oss opp igjen, kutter jeg tundra, Ice & Lardy og Big Busy. Vi prøver å lage en låt nå med Ice på talkboxen, som blir litt classic West Coast, litt Basco og Battle Cat inspirert, så vi får se om det kommer med, men det blir gangster shit hvertfall. Eller hva, Ice? Heisen da. Jo, vi keeper det gangster liksom. Her er det tip of the iceberg studios. Det er basi. Med litt ordentlige instrumenter. Små 40s barn og hundjebler der ute, og vi vil jo at dere skal lære litt av disse segmentene her også, så tenkte å komme litt infotainment, litt lærerikt, litt foredrag I klassens time. Dette en Moog, en OG synth som egentlig ble skapt i 70-tallet, av Bob Moog, som en OG, han død nå, rest in peace. Men det mange kjente West Coast producers som bruker den her, som Battle Cat, Fred Wreck, Mitch Wells, and then bosses. Big guys. Jordans. Skulle ha Jordash, men holder med Jordans. Ey, jo, de sier Anders, jeg som ikke stress, som ikke press, som ser du haterne, som vinteren vekst, som etter Mari Chessen. Jeg tenker Tessen, tenker you, God bless them. Men fucker de med Beezer, for de ser min Smith from Wesson. Smith from Wesson. Smith from Wesson. Church.
Thank you.